La oss se hva som skjer i Soy Luna. Bare glem Luna. Hun finnes ikke. Det er vi som skal stråle på scenen, og ingen andre. Det er åpen scene, og neste gang så er det med en guttegruppe og en jentegruppe. Det er ikke min feil at du har mistet alle du er glad i. Hvis du i det hele tatt har vært glad i noen, da. Syns du ikke at vi bør finne en som vi begge to kjenner? Han er en advokat jeg har full tillit til. For at krysningene deres skal bli gode, så må det være plass mellom dere. For at symmetrien skal kunne bli helt perfekt, liksom. Jeg må treffe deg. Ellers er vi nødt til å bare glemme hverandre. Jeg tror det var feil at vi slo opp, Ambar. Du hadde rett. Advokaten du sendte var fremragende. Han gjorde det helt etter boka. Hva gjør dere to sammen? Miguel, er du der? Stemmen til frisøren er helt kliss lik stemmen i drømmen min. Det kom en mann og begynte å spørre ut Victorino Wang, gullsmeden som lagde medaljongen til niesen din. Jeg tror det dreier seg om en privatdetektiv. Luna har en fornemmelse at det finnes en annen medaljong, men hun husker ikke, for det var veldig uklart. Men det er noe inni henne som sier at det finnes en annen medaljong. Lunita ga meg et råd som kan hjelpe oss, men si for all del ikke at det var hennes idé. Først skal vi gjennom den regionale, og så finner vi ut av hva vi gjør. Men ta det rolig, det går nok som planlagt. Jeg tror jeg melder meg på åpen scene sammen med dere. Så fint! Akkurat det vi hadde lyst til. I det siste har du blitt veldig opptatt av resultatene. Som om det viktigste er å vinne. Er ikke det viktig for deg? Dere holder altfor lavt nivå. Tamara, er du sikker på at du vil stille opp i konkurransen med den gjengen her? Hva er det her for et leven? Du skal ikke bry deg om sånne irrelevante småting. Syns du ikke at du tenker for mye på hva Luna gjør og ikke gjør, egentlig? Mora og jeg har samme sans for humor. Jeg liker henne veldig godt. Er du forelska? Hva er det du gjør for noe? Oi, hva er det du har der? Unnskyld, fru. Jeg skulle rette opp bildet, og så falt det ned, men jeg hadde aldri... Hva gjør du med dette dokumentet? Wow. Er det meg? Her har du Felicity. Jeg fant Amanda med dokumentet i hånden. Rett før hun rakk å lese det. Dere gikk så vidt videre. Hvis dere fortsetter sånn, så vinner Roller aldri den interkontinentale. Luna, Matteo er forelska i deg. Hva driver dere med? Du kan ikke være her. Luna? Kjenner du Felicity? Jeg skjønner faktisk ikke hvorfor dere er så glade. Beklager. Dere havnet på fjerdeplass, holdt nesten på å ryke ut. Jeg fant en familie i Mexico som kan være den som adopterte Solvensen. Fødselsdatoen og ankomsten til Mexico stemmer overens med de opplysningene vi har. Vi må snakke om det som skjedde. Jeg vil vite sannheten. Så rart at Luna har hemmeligheter, ikke sant? Noen ringte. Fra den interkontinentale? Det var en advokat, og han hørtes ikke så blid ut. Hæ? Jeg vil vite så fort som mulig hvem den meksikanske detektiven er som snoker rundt bak ryggen min. Hva er det med Felicity? Spør Luna. Hun kjenner henne. Kjenner Luna Felicity? Simon, jeg er Felicity for now. Jeg syns vi skal velge ut noen løpere individuelt og se hva vi klarer å få ut av det på den måten. Hva snakker du om? Jeg tror at Luna er forelska i Matteo og bruker deg til å gjøre ham sjalu. Hvis dere vil konkurrere, må det skje forandringer. Ja, dere skal ha det gøy, men også konkurrere og vinne. Hun sa du sto på skøyter sammen med Matteo. Og hva er galt med det? Ingenting. Men det rare var at hun sa at du er forelska i Matteo. Du må bruke mindre tid på å overbevise alle om at du er den beste. Og konsentrere deg om å bli det. Jeg drømte om Matteo og Simon. Og betyr ikke det at du har følelser for han? Jeg har jobbet med denne medaljongen. Hva vil du vite? Kan du fortelle hvem som bestilte den? Vi vet alle at du kjenner henne. Du kan ikke skjule det lenger. Alle venter på at du skal si sannheten. Fortell oss, hvem er vennen din? Felicity for now. Se Soy Luna på Disney Channel og ha det moro med Luna, Matteo, Ambar og alle de andre på Disney Channel-appen.